Hei! I denne videoen så skal jeg snakke om kroppsspråk. Og en del tegn som du som leder må være obs på. Når det gjelder kroppsspråk, altså ditt kroppsspråk. For at ikke du skal påvirke andre negativt. I form av at de får inntrykk av at du kanskje mener noe annet enn du sier. Så en ting er jo å ikke ha blikkontakt med dine medarbeidere når du snakker. Se her. Nå når jeg snakker her, så føler du ikke at jeg snakker til deg. Men nå føler du det. Og nå har jeg bare flyttet blikket noen få centimeter. Selvfølgelig vises det mer på en video enn det vil gjøre ellers. Men det er viktig å ha blikkontakt med den du snakker med. Og så, ikke sett sånn på et møte. Da er det lett å få inntrykk av at du stenger for meninger. Du er i forsvar. Det er ikke sikkert du er det. For det er jo mer enn ett tegn som bør stemme samtidig hvis man skal tolke noe fornuftig ut av det. Men det er lett å få inntrykk av det. Likevel. Så unngå den. Sitt gjerne med åpne håndflater og kanskje legge hendene på bordet i stedet for å legge dem sånn. Og så har vi flere ting. Ja, vi har jo også den der hvor du setter deg bakover og på stolen. Det er litt sånn verdensmesterstil, og særlig hvis du legger fotene litt i den ene foten over den andre. Heller ikke noe godt tegn. Da folk får ikke lyst til å komme med innspillet. For du gir på en måte en inntrykk av at du vet alt, og du har fullstendig kontroll. Så det er ikke et godt tegn. Og det er sånne ting som er viktig å være obs på når du skal kommunisere som leder. Ledelse er jo et fag, og kommunikasjon er jo også et fag. Så det er i alle fall viktig at de her tre små tingene, at du er obs på dem. Det finnes langt flere også, men det her er kanskje en del sånne viktige. Du har også en annen som, hvis jeg snur meg til sånn, eller sånn, så kommuniserer jeg egentlig at jeg blir litt borti fra situasjonen, at det ikke er en relasjon. Så det er viktig at vi er obs på ulike måter vi kommuniserer på. Vi kommuniserer både med ord og kroppsholdning. Så det var dagens små tips. Nå ser jeg inn i kamera og søker da å få blikkontakt med deg. Du føler kanskje at jeg ser på deg, og det er også meningen. Det var det hele. Ha en fin kveld videre.